I Outlook versjon 18.05 er det nå muligheter for å få tre ulike tidssoner i kalenderen. Finner innstillingene via Fil, Alternativer på venstre side, Kalender til venstre i dialogboksen. Under Tidssoner, her vises da gjeldende tidssone. Nå så da velge å sette på andre tidssoner og velge den aktuelle tidssonen for hver del. Legge til en etikett. Og den nye tredje tidssonen. Velge OK. Og da vises de tre, den opprinnelige lengst til høyre, så de to andre tidssonene til venstre.